Okay, jeg skal telle. Okay. Let's get ready to rumble. We have Dioping versus Seek Cookie. Okay, let's go. Ok, så det tirsdag, og da vet du hva som skjer på kanalen. Det blir Suvang Games. Så akkurat nå så står jeg inn på The Hive her. Jeg står på Hub 4 sammen med en del fans, som jeg selvfølgelig har lyst til å spille med. Så vi kan ta og kommunisere litt ned her i chatten og spørre om er dere gira på en Survival Games match? Spør her nå, skal vi se her nå? Skal vi se om vi får svar nå? Og ja, sier SSK Cookie, Jauneris, ok, kom igjen, ja, ja, ok, så bra. Da, vet du, da kjører vi bare på. Vi skal ta og skrive nick off, vi skal ta og fjerne nicknummeret, så de vet, så de vet hva vi heter, eller hva jeg heter. Det er ikke vi, men det er liksom, det er meg. Ok, da tar vi Swangem 107, ta og join den, folkens, ta og gjør det. Så er vi snart inn i matchen, og vi er snart klar for å fighte. Ok, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, og 1, og der kjører vi. Dere har skrevet i chatten, eller han som er med i gamen her, har skrevet i masse chatten at de ikke skal ta meg, og de ønsker å time, som det sikkert kan skje, skal vi sikkert veldig snart hvis jeg har tida til det. Jeg har en liten forhåpning på, eller jeg tror at det er veldig mange som følger etter meg nå, og det kan være at noen er ute etter meg. Skal vi se her nå, vi har i alle fall 1, 2, skal vi se her nå, tar vi den her. Vi har, ja, vi har en del folk også, men jeg er veldig redd for at de skal ta, og hvis en av alle folk har et sverd, så skal kanskje de etter meg. Vi får se. Det er i alle fall veldig mange her nå som kommer til å følge etter meg, det er sikkert og visst. Vi har 1, 2, 3, 4, en med sverd der, så jeg er veldig usikker på hvordan jeg skal ta og gjøre det her, hvem jeg skal ta og teame opp med og sånn. Det er alltid en veldig vanskelig avgjørelse for meg, for jeg ønsker ikke å såre noen. Jeg vil egentlig være på team alle sammen, men jeg kan ikke være på team alle sammen på grunn av at det er mot reglene, så det går dessverre ikke. Så jeg får prøve å skal vi se nå, 1 har vi her nå. Skal vi se om vi får noe bra her nå, kista. Ok, vi får ikke så veldig mye bra her nå. 1, der, han har en stikk, han har en pinne. Skal dere, skal du få den her da, ta den der da. Tar du den der, så tar jeg, ok, ja, ok. Sånn, der, får du kjent ting. Jeg har ikke så veldig mye å gi da, det er jo det som prøver meg. Han er sverd, han er sikkert å ta meg. Jeg håper ikke han tar meg. Jeg håper ikke han tar meg. Håper ikke han tar meg. Vi får bare få kjøre på her nå, skal vi se her nå, om han er her. Har sverd til deg, ok, du har noe sverd til meg, ok, vi tar frem fisken deres, ok, tusen takk. Vent da, vent da, jeg tar den, ok, takk, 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 takk. Thank you very much, thank you. Ok, vi kan være på team. Skal vi se her nå, skal bare ta tingene her i inventoren min. Sånn, og så, ok. Vi kan være team. Give me your ping, se cookie, og lol. Loltoys, og Noravin. Det er team, det er teamet, ok. Her er det mer fisk, her er det, åh, her er det faktisk helmet til meg, her er det den, her er det, skal vi se her nå, der. Det er litt sånn krangling over maten her også, det er litt krangling, men det får det bare bli. Skal jeg gi den chambusen her til noen, skal vi se om han plukker den opp, en eller annen. En båt, ja. Se hvor ikke dør, nei det kan jeg ikke gjøre. Ikke dø, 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 ikke dø. Vi må finne mat igjen, mat, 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 mat. Ah, vi må finne mat igjen. Kom, følg meg. Ok, jeg vet hvor det er mat, jeg vet hvor det er mat. Jeg vet hvor det er mat. Ok, nå har vi se hvor ikke her, vi har give me your ping. Jeg vet ikke hvor han siste ble av. Hva heter siste egentlig? Nei, tok dere den? Loltoys er fallen, det var han, vet jeg. Hvor var det han egentlig? Ja, ok. Det var litt sånn mystisk, men det går fint. Nå skjer at jeg begynner å trenge mat der også, så nå er det virkelig på tide å få tak i det. Jeg vet at det er en liten love her en plass. Den er sikkert inn, det er her ja da, her er den. Inn her så skal det være melona. Skal løle for å være, men det var det ikke. Vi kan prøve å ta ut den her. Kan vi gjøre, nyril, ser den sånn. Skal vi se om jeg klarer å fishe noe av den her litt bortover. Der, supert, så får han tatt ut han. Herlig. Og så må vi få tak. Vet du, jeg mener at det var noen meloner her også, de må sikkert ta den. Det er det som er problemet, de må sikkert ta den melonene som jeg.
Det har de sikkert og visst gjort. De har... Nei, det er ikke noe mat. Ja, jeg vet. Hvor er mat han? Ta mot det som er her. Her er noen carrots og noen hvit og hele pakka. Så her har jeg faktisk ganske mye mat. Det er ikke den høyeste kvaliteten da. Det er jo ikke det. Vi har ikke cooked potato, men vi har vanlig potet. Vi har vanlige gulrøtter og så videre. Så ja. Skal vi se nå, hvor er det her? Kan ikke løpe. Jeg har en del gulrøtter her nå. Du kan ta dem her. Skal jeg spise gulrøtter selv? Hvis du tar dem her nå. Hvis du tar dem her. 2, 3, 4, 5. Skal jeg ta 6 da. Sånn. Vær så god. Så tar jeg og spiser en potet. Der. Og så gir jeg halvparten til deg og... Ja, gir halvparten til deg gjør jeg. Sånn. Kan jeg gi litt av deg også. Vær så god. Og da er vi egentlig... Ja, da har vi egentlig ganske bra. Da er vi egentlig på god kjøre. Vi er, skal vi se nå, det er 2-4 spillere andre som vi spiller mot. Så det kan bli spennende. Her ser jeg også noe annet her også. Noe øks av noe slag, men jeg tror ikke jeg får så veldig mye bruk her nå. Og så har jeg en del brød selvfølgelig. Hvis jeg tar og gir 1-2-3-4 til deg, og så tar jeg 1-2-3-4 til deg, sånn, så er det egentlig ganske square, tenker jeg meg. Så det er veldig bra. Det er veldig bra. Det er 3 andre spillere faktisk. 1-2-3-4. Det står at det er 4 stykker her i chatten, men det er 3 med meg, jeg vet ikke. I don't know. Her får vi masse gear. Supert. Jeg tar egentlig med en chest bit. That's it egentlig, så har jeg egentlig ganske bra gear. Jeg merker at jeg faktisk er en kiste på toppen her også, så jeg skal prøve å ta og få tak i den der. Skal vi se, da må jeg sikkert opp her i en eller annen posten. Ja, her kommer jeg sikkert ikke opp eller da. Jo, her kanskje. Her kommer jeg sikkert opp. Begynner det å regne nå, det tror jeg er første gang jeg spiller Savannah Games når det begynner å regne. Sånn seriøst, det tror jeg er første gang at det begynner. Dette er sjokkerende. Dette er sjokkerende altså. Dette tror jeg er første gang igjen. Åh, søren nå, det var snærme. Det var snærme. Ok, vi må prøve en gang til. Prøv en gang til. Vi rykker opp. Ikke gi opp. Ikke gi opp, folkens. Ikke gi opp. Jeg skal prøve en gang til. Jeg skal klare det igjen. Nå er jeg fast bestemt på at jeg skal klare det her. Nå orker ikke jeg gi opp heller. Ok, det som vi må gjøre, vi må fjerne den som er, skal vi se, hvis vi går her, så må vi fjerne den, der, sånn, ok. Nå skal jeg vel forklare det. Ok. Åh, vent da, åh, Emergy Pro! Ja da, herlig, vi klarte det. Supert. Da får vi i hvert fall skittet oss med oppe på toppen her, som, åh, ok, got my riches. Loot 2500 crates, det er jo ganske innenfor da. Nei, jeg hadde jo bare leggings enn det. Ja. Det hadde jeg selvfølgelig. Ok, men det er ikke så veldig mye spennende å gjøre her da. Det er ikke det. Vi må ta og finne hjem andre som sagt. Nå er jeg virkelig klar for noe combat her. Jeg er virkelig klar for combat. Skal vi se, nå ser du om du skal ta screen. Det kan vi ta godt gjøre. Kan gjøre det her. Nå brygget når det regner. En liten 3-time her. Ja det, det er bare koselig. Alright, så da ser jeg 2 stykker her i midten. De prøver å lute, de skal lute midten her nå. Vi skal ta og komme bak dem, og så skal vi... Sett meg på fyr. Nei, rett på klærfetøblet. Ikke sett meg på fyr, ikke sett meg på fyr. Åh, damn, ok. Hva skjer nå? Vi må prøve, vi skal chase dem. Ok, de har fin stil. Pass dere. Kom igjen, vi tar og roder dem bortover. Jeg skal hjelpe dem. Jeg skal hjelpe kompisene mine. Kom igjen, kompisene. Vi tar dem. Herlig, der er ene. Ok, du tar han, du tar den. Jeg følger etter. Jeg hjelper. Give me up in, kom igjen. Kjør på. Kjør på nå. Der da. Åh, herlig. Nice. Supert. Så bra. Ok, han der fikk ganske mye fett da. Han gjorde det. Han fikk bedre boots her. Eller, kanskje ikke. Skal ta vote for Harmony her, siden det er beste mappet. Ok, ikke gi det på meg, kompis. Ikke gi det på meg. Åh, bedre chestplate. Takk, bedre chestplate. Supert. De andre her fikk jo mye bedre ting da. To iron og greier her også. Har vi sticks? Vi har sticks. 3 stykker. Oh. Oh la la. Se der. 3 stykker. Kan du faktisk ta... Oh, vi har 2 diamanter også. Oh. Ok. Men jeg trenger ikke der da. Den her trenger kanskje. Sånn. Herlig. Sweet. Sweet home Alabama. Nei, jeg skal ikke syng. Unnskyld. Jeg skal ikke syng. Skal jeg ta og så have skyen litt her nå. Med litt sånn, tror jeg, 60%. Det funker i hvert fall det. Ja. Nå har vi en råd. Jeg har ikke råd. Jo, jeg har råd, men ikke 2 råd. Jeg har bare en å svare. Han Jonar gjemmer seg sikkert inn her også. Vi tar han først. Ja, selvfølgelig. Han gjemmer seg inn her garantert. Skal vi se? Nei, vet du. Nå ble jeg fight her. Skal jeg få fight det? Skal vi se?
Oi. Oi. Ikke kjøp meg da. Dere er fight. Nei. Ikke. Ikke, ok. Jonaren, død. Dessverre. Det var en fight. Vi har i alle fall. Har ikke en ekstra rod. Dessverre. Har ikke det. Kobbe faktisk. Kan vi få tak i det også? Nei, jeg har ikke en ekstra rod. Har ikke ekstra rod. Dessverre. To diamanter, vi har tre av noen inngått. Vi må ta en fair mot jo det. Vi må gjøre det. De to skal i hvert fall fighta beste mot beste. Jep, det er de to bestene. Så er det jeg som er dårlig som sitter her og ser på. Som alltid. Nei. Hjertet mitt. Nå. Rådåsverd, det er regel. Det er bare tillatt med rådåsverd. Den er grei. Flintstil går vekk. Jeg trenger ikke det andre skrøpet her nå. Jeg kan ikke bruke det. Til, ok. Ok. Ok, jeg skal telle, ok. Let's get ready to rumble. We have Gioping versus Seeks Cookie. Ok, let's go. 3, 2, 1, go! Ok, let's ready to rumble. Ok, så skjer nå. Gioping, han kjører på. Han prøver å trace igjen. Seeks Cookie springer etter. Prøver å legge ut noen feller, noen TNT. Gioping kjører på og helt på skyten. Jeg tror han er ganske lav. Han har truffet noen ganger nå. Han har i alle fall kommet langt unna. Han springer rett med meg. Dette kan bli en veldig, veldig... Åh! Dette kan bli en veldig, veldig spennende kamp. Det er en heftig bombmatch nå. Seeks Cookie prøver å springe vekk. Gioping kjører på. Han kjører på. Han ønsker ikke å forlate her, men han prøver. Seeks Cookie er sikkert lav. De skyter på hverandre. Det er en heftig, vanlig buekamp. Det er det. Kan vi se om vi forlater her nå. Skal prøve ikke å stå ved her nå. Jeg skal bare prøve å få det her på film. Skal vi se om det ikke blir noen stiger slåsskamp her. Men i alle fall, de bruker noen strategien på at den springer, og så prøver han å springe og prøve å få den opp igjen. Kanskje noen rådkomboer, eller prøve å ta den med pilbue. Jeg tror kanskje han er lav siden han springer nå. Gioping, han jager etter og kjører på som bare det. Og der var det avgjort. Seeks Cookie, dessverre, gikk ut. Da er det egentlig... meg mot Gioping. En veldig, veldig, veldig god motstander. Dette tror jeg kommer bli utfordrende. Både for meg og for Gioping. Eller kanskje det blir utfordrende for han. Vi får se. Hadde noe... jeg kan bytte hjelmen da. Kan jeg ta og se hvis jeg tar og gjør sånn her sånn. Tar jeg og gjør sånn her. Der. Sånn. Der. Så blir det i hvert fall litt rennig fair. Tar jeg og fjerner alt det her. Arrow. Der. Ok. Ja. Hvor mange piler har du? Så vi må ha det fair. Jeg har 6 piler. 10. Jeg har 6 piler. Nei! What? Nei! What? No! Nei! Hæ? Hvor Tate? Tate, ass! GG. Nei, det her var Tate. Det er jo selvfølgelig, det er jo en timer på... åh, det er jo selvfølgelig en timer på at du kan... det blir jo uavgjort. Nei, men vet du, det var en veldig, veldig uavgjort kamp. Jeg kan si at jeg var spektatoren her for Gioping og Seeks Cookie. Det var en veldig kamp her, veldig avgjørende kamp, veldig spennende kamp hvor Gioping vant. Så shoutout til de to her. Shoutout til de to folkene her. Veldig, veldig bra kamp. Så sier jeg det at jeg ikke var med på nettversen her. Jeg bare var liksom sånn spectator. Der har han, vet du. Yes. Så da, vet du. Skal vi se om jeg skal screen her nå. Skal ta oss og avslutte her også. Sammen med de to folkene her. Så da må jeg si tusen takk for sånn video her. Ta gjerne og legge en tommel opp. Terni. Og så kommenter. Terni og så abonner. Og så må du huske å ha en riktig god dag videre. Så snakkes vi i morgen med en ny video. Ok. Ha det bra.